Vi går inn mot en ny høst, og vi nyter godt av bær, frukt, grønnsaker som har stått klare for oss i løpet av våren og sommer. Dette ser vi når vi går på tur, når vi ser det i hagen, naboens hage, eller på butikkene, så ser vi at det begynner å kry av sesongfrukter og grønnsaker. Og jeg nyter så godt av det. I dag har jeg lyst til å servere deg en frukt som ikke er sesongavhengig, nemlig åndens frukt. Jesus lærer oss at alle som blir i Jesus, alle som blir i ham, vi kan få lov til å bære frukt. Når vi er koblet på Jesus, så kan vi ha muligheten til å bære frukt, og mye frukt. Og Paulus lærer oss i Galaterne 5, 22, her står det, åndens frukt er kjærlighet, det er glede, det er fred, overbærenhet, vennlighet, godhet, trofasthet, ydmykhet og selvbeherskelse. Hvis du er som meg, så tenker du, eller forbinder du kanskje den hellige ånds verk med noe dramatisk og stort som helbredelser, de døde som har blitt vekket opp til livet igjen, noe dramatisk og stort. Men det er jo nødvendigvis ikke sånn. Vi lærer jo at den hellige ånd i oss virker hver dag. Den er med oss til evig tid, og den er aktiv hele tiden. Og den hjelper oss med å bære frukt, eller den hjelper oss med å oppleve mirakler hver dag, hver eneste time og hvert eneste sekund. Så jeg vet ikke hva slags bær eller frukt du bærer akkurat nå, eller om du kjenner ekstra på at denne frukten, eller dette bæret, eller et eller annet, dette mangler jeg i livet mitt. Så vil jeg utfordre deg til å koble deg på Jesus, da. Hvis du kjenner at du mangler noe av de fruktene som ånden gir. Har du ikke fred? Har du ikke glede? Vil jeg oppmuntre deg til å koble deg på Jesus. Det er han som sørger for at vi skal få lov til å kjenne og være bærere av denne frukten. Jeg gjentar. Åndens frukt er kjærlighet, glede, fred, overbærenhet, vennlighet, godhet, trofasthet, ydmykhet og selvbeherskelse. Så, da har du det fruktfatet. Ta det du trenger. Koble deg på Jesus. Ta det du trenger. Og gi det videre til noen som også trenger det. Eller del det videre til noen som trenger det også.